I dagens tips skal du få se et lite triks I Excel som vil sette farge på tallene og gjøre kjedelige Excel-ark om til spennende visuell informasjon. Bare se her. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dag skal du få se hvordan du kan lage datastolper inne I Excel-celler med tall. Ved å bruke betinget formatering og datastolper skal vi gjøre kjedelige Excel-ark slik som dette, til visuelle perler som dette. Høres ikke det gøy ut? Og det enkelt å få til? Bare se her. Du kan starte med å åpne opp Excel. Som du ser her har jeg laget et enkelt Excel-ark. I denne kolonnen har jeg måneder, og I denne til høyre har jeg satt inn antall solgte enheter. Helt vanlig, men ikke så spesielt spennende å vise frem. Men det skal vi gjøre noe med nå. Marker først tallene I kolonnen som du vil ha med, slik som dette. På hjemmenyen her oppe skal du nå bevege deg til høyre helt til du kommer frem til betinget formatering, omtrent midt på knapperaden. Litt lengre nede finner du datastolper. Velg fargen du vil ha, og vips, så har du fått en visuell og spennende visning av tallene. Og som du ser, så har du mange fargemuligheter å velge mellom. Så enkelt. Det var alt vi hadde for I dag. Takk for at du så på, likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses I en annen video.